Ingrid Skåtun Hannestad, vi har nettopp spilt kamp mot Ulriken, og Bergen Elite tapte 70-103. Hvordan var det å spille I dag? Det var ganske gøy. Det var litt opp og ned, men jeg føler vi har fått en mer stabil spillestil, og da det gøy å spille. Vi slet ganske mye med Emilie, som skårte på veldig mye I dag. Og vi sliter også med at vi så lave. Vi sliter på returene da. Men vi skårte jo 70 poeng, så jeg synes det ganske bra. 70 poeng, det mer enn det dere har skåret nå på noen av kampene denne sesongen? Ja. Var litt deilig det også? Ja, det var veldig deilig. Hvordan hadde du det på banen? Koste du deg I dag? Ja, jeg synes det var gøy. Vi fikk flere gode samspill, selv om vi... Ja, nei, jeg synes det var gøy. Men skulle gjerne ha vunnet. Ja, selvfølgelig. Takk skal du ha. Få høre med coach Geir Bangstad. Din kommentar til kampen I dag. Vi taper mot Norges nest beste lag. Sånn det. Noen spesielle kommentarer du har I forhold til hvordan kampen gikk? Hva vi gjorde bra, eller hva vi ikke gjorde så bra? Jeg synes vi spiller en god kamp. Det som skiller veldig, det at de får noen enkle poeng på presset sitt, som gir de en 10-12 poeng, som... De får uten at de må på en måte bryte igjennom vårt forsvar, og så Emilie Grønås veldig treffsikker I dag, og det noe vi bare må akseptere at hun. Hvis de ikke hadde hatt Emilie Grønås for å leke med den tanken, hun hadde jo, jeg husker ikke hvor mange trepoengere, men I hvert fall svært mange trepoengere, kunne vi ha vunnet da? Nei, det vanskelig å si. De ville jo hatt en annen spiller, så det ingen som så avhengig av en enkelt spiller. Men sånn som kampen var I dag, så var hun veldig viktig for Ulriken og hadde en veldig god kamp, så alle ære til hun for det. Jeg synes jo det nesten viktigere at vi hadde en god kamp. Hun hadde mange poeng, men vi hadde flere. Så at hvis vi skal ta oss mot hun, så vinner vi. Det viktige her jo at vi spiller mot et veldig godt lag. Og vi klarer, og selv om vi får en litt vond motbakke I begynnelsen av kampen, så klarer, eller I andre perioder, så klarer vi å hente oss inn igjen og spille jevnt, sånn som vi føler, konkurransemessig, mot Norges nest beste lag. Selv om vi mindre og har en motbakke, så klarer vi å samle oss. Det står det respekt av. Og vi ganske unge, så stort sett så betyr det at vi I praksis ganske fornøyde med dagens kamp. Ja, definitivt fornøyde. Flott. Da takker vi for det, og så får vi se om vi klarer å slå dem neste gang.